savnet ham I ungdomsgruppa. Han har vært borte I over et døgn nå. Jeg har ikke hørt et ord fra han siden han var hos deg. Han kommer tilbake. Tror du? Jeg har stor tillit til Ole Petter. Jeg vil vite hva du sa til han. Vi hadde en fin samtale. Han var oppriktig med meg. Hva sa du? Jeg sa at Ole Petter måtte bryte med vennen sin. At han måtte være klar over at hans legning ikke var skapt av Gud. Men at den gikk mot Guds vilje. Som ba han oppsøke deg. Du må jo forstå at jeg ikke kunne holde Guds vilje utenfor. Guds vilje? Han var 16 år og fortvilet. Han kom for din medfølelse. Jeg vet virkelig ikke hva jeg kunne ha gjort annerledes. Jeg begynner å forstå det. Jeg hadde virkelig sviktet hvis jeg ikke hadde våget å stille ham til ansvar overfor Gud. Din Gud? Det finnes bare én Gud. Ja. Kan hende at det jeg sier sårer deg. Det gjør vondt. Men det ikke hensikten. Hva hensikten da? Gud vil du skal velge et annet liv, Ole Petter. Han god mot meg. Han hjelper meg. Gud god. Nei, ikke Gud. Kjæresten min. Han sier at han vil beskytte meg. Hendene hans. Er store og myke. Du tror på Gud, Ole Petter. Det en tro som forplikter. Jeg tror på Gud. Jeg vet ikke om han tror på meg. Du må ikke tro annet enn at det gjorde vondt å snakke med han. Du tar feil hvis du... Hvis du tror... Det ikke smertet meg. Jeg må også kjempe for å forstå Gud.
hver dag. Kjempe. Skal kjempe mer for å forstå menneskene. Det er ett og samme. Er det? Jeg synes nesten synd på deg. Du må ikke tro annet enn at jeg kjenner fortvilelsen hans. Jeg kom inn. Gjerne. Jeg kunne ikke gjøre det du ba meg om. Jeg forstår. Jeg gikk for å snakke med han. Men jeg kunne ikke. Vil du ikke sitte ned? Hvis Gud hører meg, så vet han at jeg ikke kan velge noe annet liv. Gud hører alt. Da vet han det.